commentary. Gun commentary, visst du vill? Ja, är det på? Ja, på. Yo, brothers. Tom, du er der, ass. Er det noe liv I chatten, eller? Alla Silmar. Nei, commentary feil. Skal si om Moss her da. Moss blir... Se at det ligger litt bak. Oi. Stomp kompos. Daltek. Nice back air. Like Tiki Breezy. Ser sitt best. Hvorfor jeg ikke slår Sorksen Ise? Det fordi jeg vant til at Ise, alle Iser I Norge camper under plattform I hjørnet, og eneste går for grab. Blizzard Ice Block, og så jeg ikke vant til å liksom, spille rundt det og shielde mer, sånn at han ikke får noen down smasher hele tiden. Burde egentlig bare hoppe mer, men nok om det. Hadde han sluppet den litt tidligere, så hadde det vært trist juni. Oi. Sverre brings it back, ass. Power of Moss. Nei. Så kjipt det Captain Falcon den gangen, ass. Ikke noe recovery options. Så kommer vi forbi den backeren. Not like this. Efter. Jeg vet ikke om det den her den banen som jeg ville tatt Falcon til. Det kanskje for å ta bort plattformoptionene. Men han jo mye lettere for å air-wobble. Jeg trodde heller liksom, kanskje FOD eller Yoshi's det beste picket, men det kan en sverre bedre til å skildroppe eller bevege seg rundt på de banene enn det jeg vet noe om. Hums. Oi! Ah. Shoot in some lasers for more damage before he dies. Bracket. Har jeg ikke skrivet... Nei, åja, det ikke lagt ut nå. Se på... Nei, jeg skulle på å si se på edgeguarden nå. Så klinisk Fox der når han edgeguarder Falcon. Sverre power. Alle liker Sverre. Skal Sverre få sin første vinn over V-Doggy Dog? Jeg tror ikke han har slått han før, hvertfall. Så vidt jeg vet. Sverre bruker å si at Vegard den mest solide spilleren I Norge, hvertfall. Sånn overall på alle karakterene. Så føler jeg at det vanskeligst å slå han I Norge. Ser han liksom vet litt mer hva Gaut og
og flikkflakk hvis jeg vil gå for, enn det Vegard gjør. Så kanskje Vegard litt bedre på edgeguardsen, mot fall. Jeg tror ikke Sverre har slått Vegard før nå. Du kan jo sjekke SREU, men jeg tror ikke han har gjort det. Men han har jo sjansen I dag. Vil han slå Vegard, eller vil han ha enda et tap på sin CV? Jeg føler at det her går det enda et kne, altså. It did! Faen, altså, jeg spåmann. Wow, 2-0. Ja, ja. Om ikke han har slått den før, så kan det bli nå, da. Let's see, FOD, ja. Det en bane I hvert fall jeg ville tatt mot Falken, hvis jeg Fox. Vi ser hva Moss kan gjøre med disse lave plattformene. Jeg vet ikke om Sverre kan skildre opp heller. Men det finner vi vel fort ut. Jeg har ikke følt meg så mye på skilddropping, altså. Oh. Altid når jeg hører på commentary, som tydeligvis veldig sånn statisk på sine meninger, så mener jeg at hvis du skal spille Falcon på denne banen her, så må du kunne skilddroppe. Hvis ikke, så det verste banen I verden. Typisk at kommentators mening blir alles mening til slutt. Dette winner semis. Hvis noen lurte. Jeg tror ikke det skrevet inn, nei. Visste dere at grønn falken har bedre grabbox på ledge enn det andre falkenskins har? Så hvis du spiller grønn falken, så det lettere for å grabbe ledge enn det de andre falkenskins har. Jeg tror jeg sa det dessverre, etter det så har jeg bare sett å spille grønn falken. Går til engelsk? Hvorfor det? Det jo bare norsk I chatten. Jeg ikke så god på engelsk, da. Nei, men litt hedmarksengelsk, det dårlig. Hedmarksengelsk? I'll speak a little bit of English for you guys. Enda breire. Enda breire. Nei, det var mer som Toten-aktig. Jeg tror ikke... Åh, han trengte gippen. Det 2-0 til Sverre, da. Wow. Åh, jeg liker ikke den opsjonen her, ass. Men han gikk kanskje bare for damage, men han trodde at han kom til å backe eller noe sånt. Non-style. Åh! Åh, han trengte gippen. Det 2-0 til Sverre, da. Wow.
Ja, ja, ja. Det kanskje noen bare sier etter at jeg sa det. Nei da. Det kan han mener det. Jeg tar det. Oh! Ok. Hvor Johnny Stocks, hvis dere søver dit? For han trenger det nå, for å si det sånn. Nei! Åh, Asker. Eller Bærum, rettere sagt. Svikt. Dreamland. Det er litt kontroversiell her, men er plattformer så viktig for Falcon egentlig? Altså, du får jo tekst av og til, men... Fox vil jo... Hopp og si... Kille... Han vil jo kille jo nesten aldri oppover på Falcon uansett. Så det kan hende FD den beste stage for Falcon, jeg vet ikke. Men det kanskje lettere for Fox og Edgeguard også. Det kanskje derfor... Cruise. Okay. Take chase. A bear. No. Det er sykt at du får mås, altså. Oh. Nei. Der setter jeg Gab Smash, favorittkomboen til alle hokser. Eller Jab Up Smash, for den saks skyld. European Smash. No! I have to go to English. Since Mario Stenberg posted something on EU Melee. I guess he wants more viewers and yeah, then you get to hear my English. Sports mode on. Well, oh, I feel like Sari has lost a lot of its momentum. And he's just fishing for a kill now. It's basically over anyway, so. I actually thought that Sverre and V-Dog was going to be the new top players in Norway since Thomas is gone, but Zork has proven me otherwise, going to two tournaments lately in both UK and Finland, placing pretty high, making a lot of upsets, and he's now ranked over Thomas, I think, which no one has been like in
I believe like 1.5 years, maybe more. And Thomas doesn't even play. But I believe Thomas is better if he comes back and gets a little bit of practice. How many pummels can he get? Oh. Sorry, I have to do it now. I think if we get like 60% with this stock, it would be really great for this game. Yeah. Still even though. I feel like V-Dog does win neutral a bit more than Sverre does. Wow. One combo though. All you need is Falcon. Nice tackle tree. I feel like a lot of players, when they keeping close to the tree, they like to wall jump all the time, but I don't know if it helps them a lot. Maybe they're just making themselves ready for attack. Yeah, I think actually Philip is my favorite player in Norway off the top six. At least when he plays on at his best, like the first game versus Over Triforce at Eclipse was so hype. That was like, I've never seen Philip play that well ever. Now, Sverre is almost winning this game. And he also has a good percent, so he can't be crouch canceled that much in the start. So this will be interesting if he gets a combo starter. Now it's definitely out of crouch cancel percent. Oh. Don't get infinite by tree. Oh, mistake. It's going away. Oh, is it going to be? Is it going to be though? His first win versus V-Dog. Oh no! Oh, that was a knee! Oh, that was another knee! Damn! Congratulations to Sverre.